Heia! Da skal dere få se litt på følgene våre. Eller, nå er de jo faktisk åringer, for det er bekka nyår. Men de er jo sånn 6-7 måneder, cirka. Dere skal få helse litt på to av følgene. Vi har 4. Og vi skal løfte litt bein og ha dem litt i vaskespiltet og gjøre litt forskjellige ting. Vi trener jo ikke følgene direkte, men vi har de med på for eksempel å gå over kjeker, være med mammaen på tur, hannhest, kjøre henger på beite fra de er små. Litt sånn forskjellige ting, sånn at de lærer seg å være med på det som skjer. Og så er jeg nøye på hvem som får lov å håndtere følgene. Ikke hvem som helst, men de får litt opplæring, sånn at følgene blir håndtert rett fra starten av. Så nå skal dere først få lov å helse på han Adel og Esperanza. Her er han Molens Adel. Han er født 1. juni. Så nå er det jo blitt nytt år, så da er han åring. Egentlig 7 måneder. Og vi pleier å håndtere fra langhest, sånn at vi kan lære dem forskjellige ting. Nå skal han være uten mammaen sin i vaskespiltet. Han Adel er veldig selvstendig. Når han var 3 måneder, så for han og sprang etter dama på beite. Det var litt tidlig. Så han er en ganske tøff kar. Vi får se om han ser bra nok til å bli avleggsvis når han blir stor. Faren hans er han Bjørkefrost, og mora er Odin. Veldig flink av deg. Det får sånn babystemme når jeg snakker med de som er så søt. Veldig fint, ja. Første gang han her skal på utstilling, det blir i september. Hvis han ikke ser helt snål ut, av og til så hender jo at åringene ser litt morsomme ut. Høy bak og lavere foran og litt stort hode og liten kropp, eller motsatt. Veldig flink til å være første gangen han blir spyla på beina. Står helt i ro. Men det er supert. Ja, det er veldig flink. Kjøving av ny dekkenførelse. Gutten voks. Nå er vi kommet til følgdekken størrelse 114. Fordi her går han å justere litt på magen. Det er bra. Sånn. Da er vi klare for å gå ut i stormen. Ronja og
Ronja er 13 år og hestegæren. Kan du ta med deg ditt favorittføl til vaskespiltet? Ja. Ja. Hvem er favorittfølet ditt? Esperanza. Oh, Esperanza. Er hun en nordlandshest? Nei. Hva er hun slags rase? Shetlandspony. Hva tid ble hun født? 19. juni. Klokka 03.03. 03.03? Ja. Var du der? Ja. Kul. Du har vært med på en hestefødsel? Ja. Ja. Har du vært med på flere hestefødseler? Nei. Bare den. Hun er nå ganske flink til å ikke ha vært der alene før. Jeg tror hun synes det var godt. Det er bra. Ja. Hun vil være med mer.